Evet, a start on. Blah!
Thank you.
Bra jobb, Oskar! Är det Massimo? Kom nu! Kom nu! Vad är det?
Norge tar seg noen rart for det. Det er så typisk om de skårte på det der. Hey, hey!
Fy faen, det akkurat det samme som min. Jeg var ikke helt likt. Bare denne gangen jeg så var det ikke en tur. Philip, jeg tror jeg på deg. Nei, nei, nei. Hvis du tror det er ikke jeg kom til. Tenk nå, tenk nå. Ok? Du kommer ikke deg tilbake på din større. Kom igjen. Kjør da. Kom!
Kjenne! Seb, jag fick det skulle du göra. Spinn på han! Du må bare spinn på han, så får du gul kanskje. Ta med deg! Ta med deg! Hold deg fred! Look out to the left. To the left, to the left. En mot en! En mot en! Shoot! Faen, Seb! Faen, det er heist! Hvorfor? Kan du fikse det? Ja, ja, ja. Føtter opp i hånda. Føtter opp i hånda. Kan du fikse det? La Max! Kristian! Kristian! La Max presse! La Max presse! Hva faen var det opp i hånda? Hva er det som neste da? Hva faen var det?
Det er ikke sånn det er. Thank you.
Det er jævlig dyp på hamme, går den å fjerne det? Nei, hva skjer med det? Det er dyrlig. Okay.